Hallo alle sammen! I dag så skal jeg vise dere hvordan dere bruker Vegas Pro 11. Det er min versjon, det funker nok med alle andre versjoner. Også det her, og det er å lage en intro. Som den som jeg laget på Creative Adventures med meg og Nitrams. 1, 2, 3. Så det første du gjør, det går på Media Generators. Color Gradient hvis du vil. Velg en av dem, det har det med seg. Jeg tror det går for den er jo litt kul, men skal se. Eptical White. Drar den inn, rett og slett. Hvis dere ser her, så er det 15, 29 og 44, det er sekund. Så nå kan du dra det her. Og gjøre det her om til litt forskjellig, da. Jeg tenkte ta den sånn. Og så rett og slett bare velge en farge. Just you and me. Sånn for eksempel. Eller, til å ta lilla, for jeg skal lage Supercellet intro nå. Da pleier jeg å ha lilla, bare for artighet. Så da er jeg ferdig med det. Rett og slett kryss ut den. Og gå til gå hit og velg. Dere må ha et nytt videotrack, og velg akkurat hit. Insert tekstmedia. Vent litt, for jeg har det litt rekk, for jeg kjører på en bærbar nå. Og kjenn dere hit. Da ser dere, jeg har allerede noe kult der, men jeg har tenkt å skrive Super Zelda. Skriv under. Productions. Sånn. Det ser veldig kul ut fra før, for jeg pleier ikke å ha med alt, så jeg skal se litt på forskjellige. Ja, jeg glemte å highlighte. Ups, jeg må ha det sånn. We're saving her. Ok, hvis jeg tar en bra. Centauri Gothic, den er kul. Og ta bold. Ikke. Nei, jeg tror så er det sånn, og sånn til der, og jeg tror jeg har det sånn som lar det være sånn. Og det som er da, skal vi gjøre noe så. Kryss ut. Da er det noe her. Det er color, det er noe sånn, skal se om jeg finner det at, light rays, dra det på den. Så jeg tror jeg tar den litt om der, og drar den litt sånn. Nå kan dere se allerede at det har skjedd noe her, men hvis dere tar, også, tar opp det her, det er faktisk mikset litt med selv. Det er en noise, jeg synes det er alltid litt kult, men jeg tar feather. Radius, den helt opp, og den. Se der da! Dalala! Neida, jeg bare kødda. Dalala! Og så kan jeg klikke animate, men jeg skal se. Jeg skal prøve å lage en effekt hvor den fær ut til noe sånt. Liksom fær... Sånn, bum, bum, bum. Animate. Der. Så... Dra sånn dit. Legg til en sånn. Dum, dum. Det var litt. Er det ikke... Ja, og så hvis du spoler helt tilbake nå, og kjører hele greia, så vil dere se at det kommer... Det der blir veldig bra! Hvis du ser på den der,
Der. Kan den være rundt der, kanskje? Skal vi se. Det går an å fade den der. Skal vi se. Sånn. Sånn. Dra den litt over. Putt den der. Der. Putt den på ganske høyt. Og da, når vi da setter den. Dun, og så setter vi den der. Og helt ned. Og når vi da tar og kopierer alt det der. Ctrl C. Og så setter vi den der. Og Ctrl V. Så vil dere da se at hvis vi spoler helt tilbake. Og ser hele greia. Kult. Og da hvis vi tar den her og gjør den litt lenger, og den til helt dit, og tar og fade den ut, og fade den litt inn, og skjønner helt fra starten, og da blir den veldig kul til slutt, ikke? Kanskje litt for lang. Så må vi huske på å skyve den tilbake dit, sånn som slik, leis. Og sette den sånn. Dum, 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 dum. Ja, nå ser dere det at jeg må fade det her like langt, sånn cirka. Så hvis vi gjør noe, skal det se kult ut. Det tar seg veldig kult ut, da. Og jeg glemte å si det her. Det var en som ønsket det her. Fra meg. Så nå har jeg altså ordnet det her. Så da er det bare å, rett og slett, take to render as. Og det trenger så høy kvalitet, siden det her er demonstration. Så kan vi ha MP4. Ikke noe sånn. Så er det så mye sånn. Let's see. Video, media, video. Det tar ikke så mye plass. 720p HD. Nei, hans musikk, det vil jeg ikke ha. Fordi at jeg har laget noen musikkvideoer og sånn, da legger han inn på musikk. Det skal han på video, videogalleri, og her skal han. Og da kaller han for test YouTube. Så lager jeg den, og render. Så da kommer det til å ta litt tid. Så jeg kommer til å speede opp videoen her, og ja. Jeg speeder den opp. Så det tekniske problemet, men da er denne greia ferdig, og vi vil åpne den. For å se, nå la jeg ikke den lyd, det kan dere jo sagt gjøre. Men dere vil se hvordan den ser ut. Veldig bra kvalitet, spør du med. Såg dere det der, eller må jeg spille på nytt? Jeg skal faktisk lagre prosjektet. Først så, ja, jeg lagret det her, og takk for at dere så på!